I vår serie Fikse måter å bli kvitt søppelet på, vil vi i dag sette søkelyset på de offentlige befordringsmidler. Dagens tips har en spesiell adresse til hytteeiere i nærheten av jernbanestasjoner, og metoden bygger på NSBs landskjente serviceholdning til passasjerer og gods. Den usedvanlige, slu og interessante sjokkmetode er som vanlig utarbeidet av den uunngåelige Edmund Bakken, gammel hedersmann, stemningsmenneske og innehaver av Holmenkollskien. Bemerk vårt slagord, la det gå sport i det med Edmund-metoden. Jaha, der har vi toget av bakken, og så? Ja, første betingelse for avlevering av eget søppel etter Edmund-metoden er punkt 1. Tillitsvekkende framtreden. Ja, ja, men er det nødvendig å terpe på det der nå da? Lytterne må da kunne det utenatt snart. Ja, men jeg synes det er ganske viktig å få med dette der. Og punkt 2, avslepet språkbruk. Og punkt 3, ansvar for søppel og avfall på hviler den som til enhver tid har det i sin besittelse. Vel, vel. Altså, 2 stappfulle papirsekkebakken, 1 sammenbuntet jernseng og 2 koller i tillegg. Og dette skal altså gå med toget, omkostningsfritt, var ikke så? Ja, jeg hadde tenkt det. Vent litt der. Der kommer det en service-minet overkonduktør. God dag. Ja, god dag, god dag. Ja, god dag. Kan jeg stå til tjeneste med noe? Ja, så jeg skulle gjerne fått med disse rekoljen her. Ja. Med toget, ser du, skuta. Ja, så ta med en liten tur da, vet du. Ja, det er klart det. Sommervarmen. Men si meg alt det der. Ja, det skulle være praktisk å få med seg alt sammen, men det ja. Samme. Jo, men noe av dette, ja, men noe av dette burde være sendt som reisegods, det da, men ja, ja, vi får prøve å få det med. Det er bare gammel sammenbundet en jernseng der, ser du. Pent innpakket er godt å få med seg noe. Jernseng, det da. Og så ligger det jo. Jo. Ja, vi får sette det på bagasjeplassen her i gang. Klart. Så, ja, det får gå. Ja, og de skal vel ha med de kollene som står der også. Ja, takk, det. Vi får prøve å få det. Nei, la bare stå. Jeg tar det. Ja, alltid til tjeneste, vet du. Det er litt proviant da. Ja, visst. Litt sokkebytte og litt undertøy. Ja, det var tungt under. Ja, litt sånt. Sånn, ja. Vanlig sommerutstyr, ser du. Ja, visst. Ja, ja, da får jeg ha en god reise da. Ja, ja, takk det samme. Og god sommer. Thomas, lukk døren. Ja, de har jo blitt litt av en sleiping etter hvert i bakken. Ja, da nå går vi bare opp på stigbrettet her og utdatt på andre siden. Ja. Kom også. Så der, ja. Der gikk søpla. Ja, der gikk jeg. Tjenesteveien, du, i henhold til NSBs godsreglement avsnitt 4. Gods, den ikke er merket, ei heller avhentet innen 3 måneder fra forsendelsesdato, tilfaller staten og vil bli solgt som hittegods. Så nå er søpla og ansvaret NSBs, og dette var altså hittegodsmetoden.